Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Jeg er Kristian Sand, blant annet jeg. Ja, jeg vil si at det er veldig hyggelig, så langt. Det kommer sikkert fortsatt til å være hyggelig mens blant annet jeg er her. I dag så skal jeg, og de jeg er i Kristiansand sammen, eller det er jo andre også da, men altså, ja, jeg har fokus på de som, ja, jeg ser sammen med, som jeg er på tur sammen med. Og de er på tur sammen med, da. Altså de som er på tur sammen med, ja, det er jo andre også, det er det jo jeg. Men altså, ja. Jeg har fokus på de som jeg er sammen med. Og de jeg ser sammen med, det er da broren min, kone hans og en gutt som jeg er onkel til. Ja. Og i dag så skal vi skal, ja, det er da først frokost, og så skal vi da etter hvert til dyreparken, og så blir vi der ganske lenge, og så skal vi etter hvert spise, og det blir da ikke i dyreparken, da skal vi ut av dyreparken, og når vi skal spise skal vi ut av dyreparken, og altså det blir jo da når vi skal spise middag sannsynligvis, ja, jeg er ikke helt sikker, eller lunsjen, ja, ja, den. Ja, det blir kanskje lunsj, ja, det blir jo før middagen, sannsynligvis. Ja, det blir sikkert i dyreparken. Men middagen, det blir ikke i dyreparken, det blir på en italiensk restaurant som da ikke er i dyreparken. Ja. Og så skal vi da se på det Kaptein Sabeltann-showet som er i kveld. Jeg har tenkt å filme noe av showet, men ikke hele da. Fordi, altså, det er ikke at jeg ikke kan, men, altså, det var jo sikkert en stund, og det blir jo slitsomt når da holder jeg telefonen, og da, hvis jeg skal filme helt fra start til slutt, helt fra starten av showet til slutten av showet, det blir ganske lenge, så det dropper. Men jeg kommer i hvert fall til å filme noe av showet, da. Ja. Og så er det da, i morgen da, da skal vi jo, da blir det frokost igjen, og så, ja. Og så, vi skal da se på, i morgen er det Hakkebakkeskolen-showet. Etter det, så skal vi da dra hjem, ja. Etter det jeg har skjønt, ja. Ja. I morgen altså, da skal vi hjem. Ja. Men så langt har jeg hatt en veldig fin tur, og da blir det jo da, ja, nå er jeg jo ikke helt sikker på, jeg er ikke helt sikker da om jeg kommer til å filme noe av det Kaptein Sabeltann-showet, selv om jeg har tenkt å gjøre det, og det er det jo egentlig bare å gjøre det når jeg er der, og så, ja, når showet er i gang, ja, jeg kommer ikke til å filme akkurat med en gang showet starter da, men det blir jo da sånn, ja, ja, midt inn i showet, eller ja, et eller annet, men ikke begynnelsen av showet da, sånn helt, akkurat begynnelsen når det starter, men sånn, ja, midt i showet eller noe sånt, ja. Og det har jeg da tenkt at det skal, den videoen der da, den skal ha titlen I Kristiansand del 2, så da er dette da del 1. Men jeg kommer jo ikke til å skrive. Jeg kommer til å skrive I Kristiansand som titel på denne videoen, men jeg kommer ikke til å ha som titelen på denne videoen I Kristiansand del 1, for da den del 1 gir jeg ikke å ta med som titel på denne videoen, eller til denne videoen, eller ja, på denne videoen, ja. Ja. Nei da, så det blir titelen på denne videoen blir da I Kristiansand, og så da, hvis jeg da filmer noe av det Kaptein Sabeltann-showet, så blir det da, del I Kristiansand, del 2, ja. Men, ja, det kan være at
Altså at jeg uansett får laget en del to, men at det kan være at hvis jeg ikke filmer på det Kaptein Sabeltann-showet, så kommer jeg til å filme noe annet som da blir del to. Det kan godt hende. Jeg får se. Det blir som det blir. Ja. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.